vet du hva EFA-senteret, der vet hva det betyr? Evangeliet til alle. Og her er det en helt spesiell salvelse som hviler over dette stedet, som blir sterkere og sterkere, for det at Gud har lagt et kall på både Jørn og Pernille, og dere som står sammen, vi er et team. Og hvorfor vi skal være et team? Jo, vi skal bringe evangeliet til alle. Og det begynner her i landet, og Gud vil lage et, for vi trenger evangelistteam som vekker menigheten i dag. Det er så mange som opplever det å søvne. Og jeg har jo vært med i mange år. Jeg var ikke mer enn 14 år når Gud døpte meg i den hellige ånd. Jeg har vært med hele livet. Men her for 5 år siden så var jeg på bønnemøte, på et vanlig bønnemøte, og så kommer faktisk Herren til meg, så sier han det at våkne opp. Våkne opp, sier han til meg. Ja, men kjære tid, hvis du sier jeg våkner opp, så må jeg sove jo. Ja, du sover som en stein. Og det var altså, du kan si det ble så alvorlig for meg. Så kom der et ord fra Herren. Ryst støvet av deg og ta sete. Gjør deg løs som bånd om din hals, du fangende Sions datter. Ta sete, la den hellige ånd komme til. Og jeg løp frem til, det var alle menighetene her i distriktet var sammen til bønn, det her var oppe i Øystad, og der her fortalte han det her før, tror jeg, men det ble så alvorlig, men det må be til Gud, for Gud sier at jeg sover. Og det som Gud har vist meg, nå har det gått 5 år, det har vært de beste årene, åndelig sett, jeg kjent bare det, at jeg suger for å få tag i mer av det. Og så opplevde jeg det å treffe Jørn og Pernille, og vet dere en ting? Det er et kall over deres liv. De må ha folk rundt dere. Så det var så hyggelig å ha vår kjære bror og Friba her i dag, og kona hans, og, for du kan si. Ja. Og så har vi Torbjørn herfra. Han har vært på Kanariøyene sammen. Han skal få lov til å få en liten hilsen fra Torbjørn og Oddveig. Det er så hyggelig at de er her i dag. Og det, han har kommet hjem, og han har hatt med seg en forkjølelse, men nå har han blitt ferdig med den, så nå er han still going strong. Men det som jeg tenkte på når det gjelder dette med søvnen, og det kalde som er over menigheten her, det skal bli et team. Så dere som er her er med og bringer evangeliet ut til alle sammen. Dette skal bli et vokse. Og så ser jeg da den velsignelsen som dere var i sommer på himmel og hav. Det var til velsignelse, men det tok med dere hjem en velsignelse. Og alle de som tok med seg hjem en velsignelse til menigheten for å bygge videre. Og det er akkurat det Gud vil. Han vil virkelig, virkelig bygge videre på det som, dette budskapet som er her, som skal gå ut til hele landet, til Europa, til videre, etter hvert som Gud leder det. Og jeg kjenner bare en ting, jeg har lyst til å støtte denne stiftelsen som dere har her, eller dette evangeliet til alle, og at vi er med og løfter opp om det, etter hvert som du gir deg til dette her. Vi vil være med og bringe budskapet ut. Og jeg vil bare be en liten bønn nå før. Takk, Far, for du er her i kveld. Takk for du skal åpenbare dette for oss, at vi er med på det viktigste som finnes, det er å bringe budskapet ut til et folk som sover, og et folk som lengter etter mer av deg. Takk for det du kommer med og våkner menighetene rundt omkring, slik at vi kan være i stand til å ta imot deg når du kommer, Far. Og vi har fått med oss mange. Alle de som skal bli frelst, skal vi være i stand til å ta imot. Takk, Gud, at du hjelper hver enkelt av oss i Jesu navn. Amen. Og så er vi så heldige her i kveld. Vi har besøk av Linda Evian, og de har mest av noen sangere her. Vi skal få lov til å synge, og jeg tror de skal få lov til å begynne å synge litt. Og så skal vi, så skal Torbjørn innlede møtet, og så skal vi, Glenn skal preke litt om, ikke Glenn, men Jørn skal preke litt om kollekten i kveld. Og så skal vi høre vår kjære bror da. Bruker du begge navnene dine? Odd Tore? Bjørn Tore. Det gleder oss til å høre deg, for det var Gud lagt på hjertet ditt. Vær så god, Linda. Det her var en stor ære for oss. Få lov å synge hos dere. Amen. Gud er god. Vi har alltid sagt at Jesus, der du åpner en dør, der er vi villige til å gå så langt det er mulig for oss. Amen.
Og vi går den veien Gud har kalt oss til. Ned i dalen og opp på høyden. Vi har lyst til å trykke på litt da. Hvis vi får lov. Jeg må sikkert reise dere også. Hvert vegen en bær. Amen. Og hva en som hender i mitt liv. Edur. Det er en stund siden vi har stått sammen. Vi har hatt litt tid nå før møtet. Halleluja, men vi er heldige da. Vi er fantastisk dyktige musikere, som vi kan lene oss på dem. Amen. Og det er altså Kenneth Tønnesen på keyboard, og det er Helge Johansen på dobro. Det er Charlie Blackwater på munnspill. Roy Sveinungsen på elektrisk gitar, og Øystein Nedland, Steinar Nedland på bass, og vår egen Svein Johansen på trommer. Amen. Oh.
hente oss litt inn igjen. Vi kommer til å ha både litt opp og litt ned i dag. Jeg kjenner en som kan. Halleluja. Jesus Kristus, han kan alt. Der all menneskelig visdom stopper, der leger og alt annet stopper, der er det en som kan, og det er Jesus Kristus. Amen. Vi bare skal ta en liten pause nå, så vi vil høre litt av Torbjørn, som har en hilsen fra Gran Canary. Og så fortsetter dere litt etter, vi må høre mer av den flotte sangen deres. Vær så god, Torbjørn. Ja, her var du i hvert fall belyst, det ser jeg. Var fantastisk å se dere to, dere fire.
Vi hadde en fantastisk tid på Gran Canaria. Det varte en kveld. Og på den kvelden der kom Gud. Og der møtte han mennesker. Folk ble frelst. Folk ble lekt. Guds nærvær var der. Jeg må lese et ord til jeg begynner med her. Halleluja. Det er det siste verset i 2. Korinterne. Det står så enkelt som det. Det er en hilsen fra Paulus. Herre Jesu Kristi nåde og Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Jesu nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn. Fantastisk. Samfunnet med den hellige ånd. På den engelske er det uttrykk enda litt sterkere. Samme som når vi har brødsbrytelsen. Vi smelter sammen med den hellige ånd. Og når det gjelder Gran Canaria, bare vitne litt om det, så har Oddveig og meg, vi har vært der nede i 6 år. Vi har bedt om vekkelse. Vi har jobbet blant de lokale menighetene. Det er ca. 60 evangeliske menigheter på den lille øya. Og vi har jobbet. Vi har hatt masse bibeltimer med dem. Vi har hatt masse bønnemøter med dem. Jobbet og jobbet og jobbet. Og så det inn i det og sagt, der kommer en vekkelse til Gran Canaria. Og den vekkelsen er så mektig at den skal nå til Europa. Han skal berøre dere, har vi sagt til dem. Og det var en åpenbaring vi fikk ifra Gud. At han skal berøre folket på Gran Canaria, de kristne der. Og så skal de bli til en velsignelse for hele Europa. I stedet for at folk skal komme til Gran Canaria for å få billig øl og billig drikkevarer og billig masse antanere, så skal Gud snu dette rundt 180 grader. Og så skal de komme til Gran Canaria og bli fylt av den hellige ånd. Halleluja. Jeg bare sier det, jeg skal ikke si så mye, men i bitte grann om, når vi begynte på denne reisen vår, så hadde jeg et utgangspunkt i noen drømmer og åpenbaringer, noe Gud hadde vist oss. Og så reiste vi ned til Gran Canaria for å få bekreftet av Gud at det vi hadde sett, og det han lagt i hjertet vårt, at det gamle tullinger. Og litt gamle tullinger er vi jo, men at ikke, det var bare tull. Så reiste vi ned der, og så sa vi til Gud, du må komme med en bekreftelse til oss. Og når vi hadde vært der, den tiden vi skulle være, var det siste dagen, og Gud, han hadde skrudd av hele lyset. Vi hørte ikke et ord, ikke en følelse, ikke en tanke, ikke en ting ifra Gud. Så vi tenker, vel, det her har vi misforstått alt sammen, så vi får bare pakke sammen og reise hjem. Men så ble vi bedt til noen forkynnere der nede, noen svenske faktisk alt. Det er mye gode svenske, halleluja. Og så fortalte en av disse, så delte vi litt hjertet, og så fortalte en av disse noe vedkommende hadde opplevd den gangen for 27 år siden. Og nå er det 34 år siden. Vedkommende opplevde det, og det vedkommende var i USA, i California. Og det er jo litt spesielt for meg, for jeg har egentlig bodd mange år i California. Og så var de inne i en menighet der, og i den menigheten så hadde de et sånn verdenskart på veggen. Så hadde de sånn noen pins på enkelte ting på det kartet. Og så hadde de en pins på Norge. Så spurte den svenske personen, hvorfor har du den pins på Norge? Dette var ikke en norsk eller skandinavisk menighet, det var en ren amerikansk menighet. Jo, for Gud hadde lagt i deres hjerte at Norge kommer til å ha innflytelse over noe vekkelse ut i områder i verden som ikke de kom til å nå. Så Gud hadde liksom fortalt de at be for det landet, for det landet det vil jeg bruke. Så disse menneskene, de ba for Norge.
for en misjonskall og en misjonskjerning og noe Norge skulle gjøre. Og dette er mange og 30 år siden. Nå. Og så var det en pins på noen små øyer, Kanarieøyene. Og for noen og 30 år siden så var det jo turisme på Kanarieøyene, men ikke som i dag. Så spurte vedkommende, hvorfor har du den nåla på disse små øyene ut forbi Afrika? Jo, sa de, for Gud hadde åpenbart for dem at det kommer en mektig vekkelse til Europa. Og den vekkelsen kommer til å starte på disse øyene. Og så kommer den hellige ånd til å fylle folket der med vekkelse. Og så kommer det til å bli så sterkt at det berører turisterne. Og turisterne vil ta det med tilbake til hele Europa. For på Gran Canaria er det folk fra alle land i Europa. Der, i løpet av året så er det ca. 9-10.000 mennesker som besøker, turister fra Europa som besøker den øya. Det er jo god logistikk hvis du tenker på det, for samler de på en plass og så når Europa ut fra det stedet. Og så tenker du, Oddveig og meg, kona som sitter her nede, så vi sa, Gud, du må gi oss et tegn på at ikke vi er tullet. Er det deg som har kalt oss til dette? Vi er jo oppe i årene, jeg var 70 år, over 70 år da. Og så kunne vi få sterkere bekreftelse. Da sitter et menneske og sa, dette har Gud jobbet med for 30 år siden. Da har han lagt det på en menighet på andre siden av jordkloden, som ber for at dette skal forløses på denne øya og i Europa. Helt ufattelig. Det er nesten så kunne få en klapp for det der, synes jeg, ja. Så det er grunnlaget hvorfor vi er der. Nå har vi jobbet der i mange år blant de lokale menighetene, og som vi sa når vi kom ned der, jeg sa til disse pastorene der nede, Gud er jo litt skøyen, synes jeg, på en måte, for han kunne jo ha sendt en kanon han forkynner ned til dere. En evangelist eller en annen, en verdenskjent forkynner, utifra de store planene som Gud hadde. Men så velger det en gammel mann fra Norge, som hverken er forkynner, eller taler, eller noe, eller kjent, eller så sender han det ned. Men det var det Gud valgte, så dere får jo bare ta imot meg som jeg er, sa jeg. Og Gud vil vekkelse. Gud vil velsigne dere. Forbered dere på vekkelse. Forbered folkene i menigheten på vekkelse. Utdann de, lær de, så de kan ta imot nyfrelse. De vet hvordan de skal takle de og håndtere de. Så dette har vi jobbet med i 5 år nå. Og det som har holdt oss oppe, det har gått opp og det har gått ned, og vi har fått hjelp. Kjell Haltorp har vært der nede et par ganger og virkelig stått på med kampanje. Og folk har blitt berørt, og i løpet av disse årene så har masse mennesker blitt helbredet faktisk alt. Kona mi hadde just en større operasjon, men hun har selv vært med å legge nevene på andre på Gran Canaria som har blitt helbredet for det samme hun måtte operere. Så Gud er jo litt underlig, kan du si, i det hele. Så det er fantastisk å tjene Gud. Halleluja. Samfunn med den hellige ånd. Det har vi hatt i 5-6 år nå der nede. Jeg vet mange enkelte turister sånn, de smilte litt av oss, disse galningene der nede som tror på en voldsom vekkelse i Europa. Men Gud har vært med oss. Vi har hatt sanksjonen ifra Gud. Gud har kommet til oss gjennom forskjellige ord i Bibelen som man gjør, og som vi har bare kjent salvelsen, som vi står på, vi kneger på, vi tar noen nye skritt, vi ber inn, vi har noen nye bønnemøter, vi går på møter, av og til så til med preg, har jeg pregt den der i disse menighetene, som vi har bringt Guds nærvær og Guds salvelse. Og jeg tror den er her i kveld. Tror Guds nærvær er her i kveld. Gud ønsker å berøre deg, du som er her. Også hvis det, jeg vet ikke om det går på YouTube, dette. At Gud ønsker å berøre deg. Det er jo tre ting Gud virkelig ønsker å gjøre i vår liv. Det er først frelse oss. Få et møte med Jesus. Få en åpenbaring av Golgata. Av blodets rensende kraft. Det er det første, ikke sant, å bli fylt av han. Og så har han en annen oppgave for oss. Og det er, han fortsetter
og vil fylle oss. Først frelse oss, og så vil han fylle oss. Fylle oss med sitt ord, fylle oss med den hellige ånd. Samfunn med den hellige ånd. Plutselig så har du samfunn med Gud. Hæ? Det skjer i et nu. Det skjedde for hjørnet i et nu. Fra sånn til sånn. Plutselig så har han synder samfunn med Gud. Så han fyller oss, og så fyller han oss innenifra. Det er det rare. For kilden er der inne. Men han fyller oss. Og når han har fylt oss, og når det begynner å flyte litt over, så vil han bruke oss. Alle sammen, vi som er her. Halleluja. Du, det er høsttid. Det er høsttid på Gran Canaria. Det er høsttid i Europa. Det er høsttid i Norge. Det er høsttid for familien din. Det er den tida du skal begynne å høste alle de bønner du har sendt opp til Gud. Du skal begynne å få svar. Vi er inne i høsttid. Vi går mot vår, men i den åndelige verden er det høsttid. Tro meg, den hellige ånd skal begynne å høste. Vi skal begynne å hente inn alt det vi har ligget på kneet og ropt til Gud om. Det er høsttid. Det er høsttid over Gran Canaria. Det er høsttid over Europa. Det er høsttid over Norge og det norske folket. Halleluja. Takk og lov. Halleluja, jeg priser deg. Er det så lyst til at disse sangene skulle komme opp? Det er masse ord, men skal jeg ikke lese mer. Kunne ikke dere kommet opp og se, kunne vi ha sunget en liten sang i sammen? He? Jeg har vært her og spurt om ikke de kan hjelpe meg litt grann. De har ikke øvd på det, men jeg tror det skal gå bra. Hvis vi alle reiser oss nå, kan vi synge litt i sammen. Jeg kan ikke synge, men når vi hadde det møte på Gran Canaria, så sang vi en sang, veldig enkelt, ett ord, halleluja. Om vi sang den sangen, så kjente vi Guds nærvær var der. For den sangen, det er en hyllest til han. Det er en hyllest til Gud, det er en hyllest til Jesus. Det er en hyllest til den hellige ånd. Og vi kjente når vi begynte å synge den sangen i sammen og bare hylle Gud, bare priste Gud, så tok han imot hyllesten vår, og så kom Guds nærvær over møtet vårt. Halleluja. Så når Jørn stilte seg frem der, så var Guds nærvær der. Han var over Jørn, og Jørn begynte å fokusere på hvem Jesus er. Og mennesket ble berørt. Og jeg kan bare fortelle det før vi bitte grann til. Og det var, jeg var i en av de menighetene som var veldig engasjert der nede i dette møtet. Han, pastoren der heter Esaias. Siste søndagen så var der nede og pratet litt grann. Og lokalet var så fullt, for de hadde misforstått. De trodde Jørn og Pernille skulle også komme. Men de har godt besøkt, ikke det? Men det var fullt. Lokalet var fullt. De stod ut gjennom døra, ut i ganger, og ut på utsiden. Fullt av folk. Og jeg prekte enkelt lite budskap til dem. Det var fantastisk. Men Guds nærvær var der. Jeg hadde samfunnet med den hellige ånd. Jeg fikk gi dem et ord. Og på slutten så tenkte jeg om det var noen som jeg skulle be for. Og så så jeg utover, og så følte hele forsamlingen kom. Jeg sa i mitt hjerte, Jesus, hva har jeg satt i gang? Så de bare strømmer på. De strømmer på. Unge og eldre. Da kom unge gutter, det rørte meg. Små unge gutter som kom med tårene rant ned på øynene disene. Måtte be for mamma og pappa. Måtte be for familien. Det var et nærvær. Det var vekkelse i lufta. Det var vekkelse i lufta. Folk, mennesker med ekteskap i oppløsning, de kom og ropte på Gud. Kom og ropte. Alle de bønnebegjærene, jeg hadde jo tolk som tolket behovene, jeg stod og ba og ba og ba for disse menneskene, og så sukket jeg til Gud etterpå, så sa jeg, hvordan skal det gå, alle disse behovene, hvordan skal vi få hjulpet alle disse menneskene? Så kom Gud til meg som sa, jeg skal begynne innenifra, i hjertene på disse menneskene, så skal jeg forvandle både menneskene og omstendighetene.
Bare ta det helt med ro. Forkynne evangeliet og stå på. Så skal jeg sørge for forvandlingen av de menneskene. Gud er stor, du. Halleluja. Han sa til meg når du tenker på hele Europa, alle disse folkene, hvordan skal vi nå de? Så kjente den hellige ånd sa, på ett sekund så kan jeg røre ved hvert hjerte i hele Europa. På ett sekund. I et nu så kan han røre hele Europa. Ha tro på Gud. Vi har en stor Gud. Ikke ha fokus på mennesker, ha fokus på Gud. Det har vi hatt i 5-6 år nå, og nå løsner det seg. Nå kommer høsten. Ja, det var det. Jeg er ikke vant til dette, så det har ikke gang. Det var et øyeblikk nå, og det var fra 9. til 12. oktober, så skal vi ha en stor samling der nede. Jørn og Pernille kommer, og alle menighetene står sammen. Første gangen nå var vi bare 14 menigheter, men da tipper jeg på om vi blir over 30 menigheter som står sammen om et stort arrangement der nede. Og du som er turist som ligger og reiser til Gran Canaria, må du legge opp i reise så du er der nede fra den 9. til 12. oktober, sa august kanskje, oktober. Kom ned da, så skal du få være med på en festreise, der du ser Gud leger og helbreder og frelser og reiser opp mennesket. Halleluja. Halleluja. Kan vi prøve den halleluja litt? Ha? Nå må alle være med og synge. Og syng det som en hyllest til Gud, som en hyllest til Jesus. Halleluja.
kjenner vi bare Guds nærvær her så sterkt. Jeg tror Jørn fortsatt måtte snakke litt om, jeg skal litt penger til dette. Ja, Jesus. Å, takk gode far i himmelen, vi priser deg, for vi kjenner du på dette sted, og vi får lov å vandre med deg. Vi får lov å leve med deg, vi får lov å være dine. Og vi får lov å gå med dine planer i denne siste tiden som vi lever i, far. For du snart skal bare hente oss hjem inn i evigheten. Inn til ditt evige nærvær, inn i de evige saler for å feire bryllupet, Herre. Å, vi takker og priser deg, far, for det privilegium at du har kalt oss ut av denne verden, født oss på ny og renset oss i ditt blod. Og så har du et oppdrag for oss alle sammen. Et oppdrag å gå med, og må din vilje skje i oss alle sammen. Må vi bli tatt på fersk gjerning når du kommer, med å gjøre din vilje, med å utføre oppdraget. Halleluja, takk for dette stedet som du har reist opp på denne plassen, Herre, som du holder og har holdt din hånd over, og som du fører fram dine planer ut fra dette sted, inn, ut, ikke bare liksom lokalt her, men ut i Europa, overalt, Herre, hvor du ønsker at mennesker skal bli frelst. Er vi villige til å gå? I Jesu Kristi navn. Og folket ropte helt hysterisk. Veldig bra. Har du det fint? Ja, det er godt. Jeg er så glad for at Bjørn Tore og Judith har kommet ned. Det er jo noen gode venner igjennom mange år. Og vi har jo hatt masse påskestevner. Vi har jo tilbrukt påska der oppe og hatt kjempeflotte tider oppe i Grenland Kristne Senter. Kan ikke, han skal tale Guds ord i kveld, og kan ikke dere reise dere sånn opp så vi ordentlig får se hvem dere er? Og ønske dere hjertet velkommen. Ja, kjempe. Jeg gleder meg til å høre hva som Gud har lagt på hjertet ditt for denne kvelden. Det blir spennende. Også denne flotte gjengen her også. Dette er jo kjempebra, vet du. Her ligger freden. Ja, Alf Trygve er til og med her i kveld, vet du. Ja, det er kjempefint. Vet dere hva? Vi skal ta opp en gave. Og som Torbjørn var inne på, så var det helt fantastisk å få lov å komme ned der. Inn i liksom noe ferdiglagt. Det var så rart, før vi dro nedover, så sier jeg til Pernille, jeg tror vi må nødt til å dra ned, for dette her er mer med misjon. Dette er ikke ferie, for vi hadde egentlig ikke lyst til å dra. Vi hadde litt lyst til å dra, for vi, Bjørn Tore og Judith er der nede hvert år, og har vært det i mange år. Og, vi har vært der nede og hilst på dem og hatt fin sånn ferietid sammen med de der nede. Men denne gangen så var vi litt i tvil, men så kjente den bare på dette her. Og så skal jeg ikke gå i noen detaljer, men så tok jeg kontakt med Torbjørn, og det var bang, og så var det bare rett i gang med disse utemøtene, for det var ute under åpen himmel. Og han glemte jo å si at, jeg vet ikke hvor mange som ble frelst, men 40-50 eller noe sånt nå, da ljuger vi ikke, da har vi trekt ifra. For det var så mange hender som rakk opp hånda på frelse, og du kjente Guds nærvær veldig sterkt over gatemøtet. Og det Pernille, vet du, det var så sterkt der, så Pernille og noen gikk ned og ba for deg som satt i rullestol. Og de tenkte ikke på menneskene og sånn. Gikk bare ned og begynte å be for henne, for de kjente nød. Og så var det noen flere av de lokale der som stilte seg rundt, og de sto der og ba for henne og gråt. Og Guds nærvær var liksom, så de var mer opptatt av det liksom. Og så hadde Pernille spurt henne om hun hadde lyst til å prøve å gå litt, og prøve å reise seg opp av rullestolen hvis hun hadde lyst til det, om de skulle hjelpe henne litt da. Ja, det hadde hun lyst til. Og så reiste hun seg opp av rullestolen, og så spurte du vel om hun kjente noe, var det sånn? Kjenner du noe? Ja, så kjente hun Guds kraft da. Og så hun kjente liksom Guds kraft, så hun reiste seg opp av rullestolen, og så ba de for henne der, og så spurte Pernille hva det var for noe. Nei, hun hadde operert i ryggen. Men hun gikk rundt der og sånn, og tenkte, oi, operert i ryggen, vi var forsiktig her, nå, forsiktig. Men så ikke noe mer til de. Men når hele da møtet var over etterpå, så hun som hadde kommet og hentet Pernille, som var venninna henne som trillet på henne, når de gikk hjem fra møtet, så gikk denne venninna og trillet en tom rullestol. Og hun som hadde sittet oppe gikk ved siden hjem fra møtet. Altså.
Så det veldig herlig. Så vi vet jo ikke noe mer enn det, men vi registrerte det, og det bare kjempespennende hva som skal skje der nede. Så vi gleder oss til ned i oktober til disse fire dagene med open air i Maspalomas da også. Ja, under en sånn amfi som tar 3000 mennesker der. Så dette blir veldig, veldig spennende. Dette du med og støtter når du med og støtter opp om EFA-senteret, blant annet. Og vi har også en del andre planer, skal ikke komme inn på alt nå, men dette en av de tingene, og det klart alt dette her. Og så vil jeg komme med en liten nyhet for deg som ikke har fått det med. Fram til og med i juli, fram til juli nå, så tenkte vi en gang i måneden så blir det direkte sending herfra på Visjon Norge. Så da, det vi glad for. Hæ? En gang i måneden som vi da sender sånn, det for å liksom, ja, hva skal vi si? Folk har savnet oss veldig kraftig, så det blitt et sånt krav at vi kommer tilbake igjen, så vi kommer, halleluja. Men vi går litt rolig i gang, så vi tar en gang i måneden, så første blir nå 31. mars. Da tirsdag 31. mars, da vi tilbake igjen, og så blir det liksom en gang sånn, og så får vi se, og så kommer jo da Visjon Norge ned på himmel og hav, og så ser vi om ikke vi kanskje øker på igjen ut over høsten. Men da vi i gang og har liksom TV-arbeidet på plass og i gang igjen. Og Visjon Norge så generøse, så de sender med oss, de sender ned tre dyktige medarbeidere på liksom som kan dette, for å være med og få dette i gang igjen. Så det vi så glad for til Visjon Norge også. Så dette veldig, veldig gode nyheter, synes jeg, for da holder vi også. Dette med TV, vet du, en fantastisk måte å nå ut og se mennesker frelst. Amen. Så skal ikke jeg holde på så lenge, bare en halvtimes tid, tenkte jeg. Nå skulle vi ha en sånn ha-ha-ha, liksom. Har du sett i sånne gamle studioer i TV og sånn, så hadde de sånne lapper oppi hva de skulle le, og nå le, applaus og liksom så forskjellig. Men vi trenger ikke det. Vi tror på Gud, og den hellige ånd skal gjøre det. Men jeg tenkte på i Filippebrevet, så står det noe om akkurat dette her med Paulus. Jeg har lyst til å bare lese det for deg. I Filippebrevet 4, og vers 10 har jeg lyst til å bare begynne å lese litt derfra, for å se hva Guds ord sier for noe om dette med å gi. Jeg gledet meg stort i Herren over at deres omsorg for meg nå endelig har blomstret opp igjen. Amen. Neida, jeg bare... Men det var jo litt fint. Nå kunne vi hatt en sånn oppi hjørnet. Selv om dere også viste omsorg før, hadde dere ikke anledning til å gjøre noe. Jeg sier ikke dette fordi jeg mangler noe, for jeg har lært å være fornøyd under de forskjellige forhold jeg har vært i. Og det veldig fint å se, altså han liksom bare, jeg sier ikke dette for at jeg mangler noe, at han takker for at det deres omsorg for han var blomstret opp, men han bare sier at jeg har lært å være fornøyd under alle forhold. Jeg vet hva det er å ha det trangt, og jeg vet hva det er å ha overflod. Over alt og i alle ting har jeg lært å være både mett og være sulten. Både å ha overflod og lide nød. Og så står det, jeg makter alt i Kristus, han som styrker meg. Det i denne settingen dette blir sagt. At ok, du kan ha overflod, du kan ha mangler. Men uansett om du har overflod eller mangler, så er han takknemlig til Gud allikevel. Og uansett så er han fornøyd. Han er ikke misfornøyd, liksom. Bare fordi han ikke klarte kanskje å spise en dag eller sånn, så sier han, alt dette, om jeg er sulten, så makter jeg det i Kristus, han som gjør meg sterk. Og ikke bare at han makter å være sulten og ha mangler, men han makter også å ha overflod. For det er nemlig sånn at det skal litt rygg til å bære gode dager også. Når du har gode dager, da er det veldig fort at det kan bli forstyrrelser fra det menneskelige kjødet. Men likevel har dere gjort rett i å ta del med meg i trengselen. Og dere, filippere, vet at i evangeliets første tid, da jeg dro ut fra Makedonia, var det ingen annen menighet enn dere alene som hadde fellesskap med meg på en slik måte at det ble ført regnskap overgitt og mottatt.
Selv i Thessalonika sendte dere meg den hjelpen jeg hadde bruk for, både en og to ganger. Ikke slik at jeg opptatt av selve gaven, men jeg ser etter frukten, den som rikelig skal bli godskrevet deres eget regnskap. Men nå har jeg alt, og jeg har også overflod. Jeg har i rikt mål, etter å ha mottatt fra Epafrodosius, eller noe sånt, det som ble sendt fra dere. Og det som ble sendt er en velduft og et kjærkommet offer til Guds behag. Så offer er til Guds behag, det står her. Det er ikke til predikantens behag, eller kirkesamfunnet, eller menigheten, eller noe sånt. Det er til Guds behag. Jeg synes det var så fint, en velduft. Det, Gud, når vi tar opp en kollekt, så sitter Gud sånn, det lukter godt. Tenkte, nei, det gjør ikke Gud. Jo, det står en velduft og et kjærkomment offer til Guds behag. Min Gud skal etter all sin rikdom, er det noen som tror Gud er rik? Han har gater av gull i hvert fall. Så han skal etter sin rikdom fylle alle deres behov i herlighet i Kristus Jesus. Vår Gud og far skal ha ære i all evighet. Amen. Og jeg kjenner det på akkurat samme måten. Jeg er fornøyd. Jeg har vært uteligger og bodd ute i skauen og i båter og rundt omkring. Og da var ikke jeg frelst da. Men nå er jeg frelst. Og jeg er takknemlig. Jeg er glad. Og jeg tenker liksom ikke, jeg er ikke opptatt, som han sier, jeg er ikke opptatt av selve gaven. Om det kommer inn 100 kroner her i dag, eller om det kommer inn et stort offer, så er ikke jeg så opptatt av hva som kommer inn opp i kørja, sånn. For det er en gave som enhver må sette seg for å gi. Men jeg trakter etter frukten av det som kommer opp i den kørja i kveld. Og vi skal sørge for at den kommer rundt til alle. Det som er, det er frukten av de pengene du gir. Det er vi kan gjøre så mye med de pengene. Og vi er så glad for at mennesker gir. Og da gleder jeg meg ikke over selve gaven, men frukten av den gaven. Og så sier han, den frukten som kommer av den gaven, den skal bli godskrevet din konto, står det. Så det betyr at du må ha en konto i himmelen da. Er ikke det litt herlig? Og ikke bare ha en konto her nede. Den skal bli godskrevet ditt eget regnskap. Og jeg synes det er fantastisk å tenke på at Gud har et regnskap oppe i himmelen. Der er det ført et regnskap som det står inn og ut. Og da er det jo godt å vite at det du har vært med å gi ut, det blir godt gjort på ditt regnskap. Og det står i Bibelen, det du har gjort imot en av disse mine minste, det har du gjort imot meg. Amen. Så det du gjør mot mennesker, det gjør mot Jesus. Ja, når så vi deg naken da, Jesus? Når så vi deg i fengsel? Når så vi deg forlatt? Jo, alt det du gjorde mot en av de frelste, uansett hvem det er, det har du gjort mot Jesus selv. Så det du gir i kveld, det gir du til Jesus. Det er til han du gir. Du gir ikke til noen mennesker, og mennesker er vi alle sammen, og vi er ikke så opptatt av gaven her, selv om vi er opptatt av den på den måten at vi er opptatt av de fruktene den gaven kan gi. Og vi er i behov av et godt offer her oppe nå. Det kan jeg godt si. Vi kommer til å makte alt i han som gjør oss sterk. Om vi ikke liksom kjenner at alltid tingene strekker til, så makter vi det. For Gud er rik nok til å fylle all vår trang etter herligheten som skal til for å bringe ut evangeliet til lidende mennesker. Gud velsigne deg. Og vi har VIPS. Der har vi den. Og det er veldig lett å huske. 37-tall og 33-tall. Og da er det, vet du, bare å bruke telefonen på det. Ellers så har vi også Ivar. Er du klar? Halleluja, du har ikke sovnet nå. Nei, han er klar til å ta imot en velduft der nede. Lukter det godt der nede i kveld, broder? Halleluja. Og så kommer vi med bøtta, og vi har fått beskjed fra en ivrig giver om at vi må huske på og sende bøtta helt rundt, for det var noen som gikk glipp av å gi gaven sin forrige gang, som gjerne ville gi. Så da gjør vi det, da passer vi på at alle får en anledning til å være med
og så inn i Guds rike. Så synger dere, og så offrer vi, og det en viktig del av det å komme sammen. Halleluja. Så blir det evangeliet for alle. Halleluja, vi får bringe det ut til alle. Gud velsigne deg rik tilbake. Amen. God on the mountain. Gud som på høyden, han den samme i dalen. Amen. Han med i alle ting. Uansett, når allting går galt, om vi vender oss til Gud, da han der og hjelper oss. Halleluja.
dere synger så flott, og dere har så flott musikk, og vi må høre litt til. Men vi når vi synger en sang til før Bjørn Tore, vi veldig spent på hva du har, han, Gud har lagt på ditt hjerte. Så etter at jeg har sunget en sang til, så går du på Bjørn Tore. Halleluja. Det blir engelsk igjen. Og det blir en proklamasjonssang, så jeg tror jeg må reise dere. I went to the enemy's camp, and I took back what was stolen from me. Amen. Hallelujah. Woo! Well, all right. Well, so I went to the enemy's camp, and I took back what is stolen from me. I took back what is stolen from me. I took back what is stolen. Stolen from me, son of my.
Halleluja. Vær så god, Bjørn Tore. Halleluja. Oi, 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 oi. Fantastisk å være her. Tusen takk for at vi fikk komme. Vi har jo vært her nede, men det å få lov til oss å være her og kjenne på den atmosfæren. Se hva Gud har gjort for meg. Og jeg må si jeg er så takknemlig for Jørn og Pernille. Wow, wow. Wow. Hva de har beriket våre liv. Vi har vært i tjeneste i mange år. Men vi har kjent de her i mange år. Og hva de har fått være med og berike oss personlig og menigheten. Så vi er så glad for dere som er med her. Å, halleluja. Tenk på det han sa om det å ta inn kollekt her. Det å være med og gi. Jeg tenker på om ikke kanskje hver en av oss har mulighet til å være med ned på Gran Canaria. Men vet du, vi kan få lov til å være med og så inn. Tenk at du kan få lov til å være med og gi inn her i denne forsamlingen. I EFA-senteret. Og igjen, pengene kan få lov til å være med og formidle videre ut til Gran Canaria. Der vi tror at en vekkelse skal gå ut ifra. Og jeg er så spent på hva som også skjer her. Vi bare kjenner i våre hjerter. I formiddag hadde vi bønnemøte på Grønland Kristne Senter. Og der har vi noen skikkelige bønnekriger her. Og vi kjente bare at det her, her nede kommer Gud til å gjøre noe helt ekscellent. Det jævlen har prøvd å stjæle, det kommer Gud bare til å mangfoldig gjøre tilbake. Og vi kjenner, ja, det er lov til å klappe. Så godt at du står med. Gud kommer til å samle sitt folk i denne tida her. Og da vil vi være med og stå sammen, for vi trenger hverandre. Så jeg har lyst til å bare oppmuntre dere som er her. Hei på de, vær med. Du skjønner, det er ikke bare oppturer vi trenger å stå sammen. Det er som vi, nå har vi snart vært gift, vært sammen i faktisk i 43 år. Snart vært gift i 39. Ja, ja, det har vært en klapp. Ja da. Men du vet du hva, det er det å kunne stå sammen i en tjeneste, det å stå sammen i i EFA-senteret, eller hvor det enn måtte være, det handler om å kunne stå sammen, både oppturer og nedturer. Så jeg har lyst til bare å si til dere også, Gud velsigne dere. Vær med og hei på, og vær med så skal vi se at dette blir en oase. Vi er så takknemlige for Pernille og Jørn og familien. Åh, ja, det blir mange tirsdager nedover her etter hvert. Det blir mange tirsdager. Og du som ikke vet hvor du helt skal hen i påska, sett av torsdag til søndag, og på Grenland Kristne Senter, og på søndagen, da er den i Langsund kirke. Men Gud, mandagen, unnskyld, men Gud velsigne dere, setter så uendelig pris på både dere og folket her nede. Amen. Amen. Og vi setter pris på deg og Judith. Halleluja. Det er jo en fantastisk dame jeg har fått lov til å være gift med, da, og det er sånn skikkelig sånn fyrbøte. Hun er bare rå. Og stått med meg, og stått med menigheten i mange år. Men nå tror vi at det bryter igjennom, også i landet vårt her sånn. I mange år så har vi bedt og ropet til Gud om vekkelse. Vi har åpnet våre hjerter, vi har grått, og det står i salme 126, vers 5, at de sår med tårer, men de skal høste med fryderop. Og nå er det tid for payback. Nå skal vi ha tilbake. I Jesu navn, vi skal få lov til å se at det bryter løs. Og hørte vi Torbjørn her, han delte med hva som hadde ligget på hans hjerte når det gjaldt Gran Canaria og disse folkene der nede. Og Judith og jeg, vi har jo vært der i 30 år der nede og forberedt tida der nede da. Men vi har tatt litt mer hånd om turisterne og vært med i den skandinaviske turistkirken og fått tale der en del ganger og fått lov til å være med og inspirere folk. Det kom jo folk fra hele Skandinavia for å være med der nede. Vi har litt sol og litt varme og sånne ting. Men så er det også, vi må ha det kristne fellesskapet. Vi må få et møte med Jesus. Det forvandler mennesker. Og når vi er i butikker og sånne ting, spesielt Judith, hun er veldig åpen når vi reiser litt ut, og da er det som om himlen er åpen med en gang, og hun bare koblet på med de, hun snakker, ja, hun prater både engelsk og jeg tar den spansken også, hun, så det går fint, men å få lov til å kommunisere med folka, og få lov til å gjerne be med folk til frelse. En dame kom der nå, når vi var nede nå, det var det at hun hadde så nød, fordi at det var i en vanskelig situasjon, og mannen hadde mistet jobben, og Judith frimodig som bare revet, ja, vi skal be, og så ba vi for her der og da, og ba om at mannen skulle få jobb, og siste dagen vi var der nede, da, så sier Judith, jeg må bare
opp om den butikken til denne dama her. Og når hun kommer opp da, så sier, å, se Judith, vet du, bare stråler som en sol. Vet du hva, sa? Mannen min har fått jobb. Halleluja. Å, vi er så takknemlige. Og vi har jo en bønnhørende Gud, vet du, som hører når vi ber. Men det skjer jo litt her i Norge, Oda. Vi skal ha en sommerkonferanse, skal vi ikke det? Halleluja. Og det er jo noe som er til velsignelse for hele det norske folket. Når vi får lov til å dra inn vekkelsespredikanten eller forkynnerne som får lov til å være med og stake ut kursen. Vi tror på gjennombrudd i landet vårt. Vi tror på seier og framgang. Og vi skal få lov til å se at vi får bønnesvar. Du ønsker å få bønnesvar, gjør du ikke det? Det er fantastisk når det skjer, vet du. Halleluja. Woohoo! Payback. Vi skal få lov til å se at Gud lønner tilbake for din trofasthet, for din godhet. Og det er ikke sikkert det. Nå hørte vi det at de hadde holdt på i 30 år nede på Gran Canaria og prøvd å samle folkene, samle menighetene for å få et ordentlig gjennombrudd. Ja, og en menighet i USA som hadde bedt i 30 år. Ja, de på Gran Canaria kanskje holdt på lenger. Men de i USA hadde bedt, fått dette her. Den som ber, han får. Noen ganger så kan det synes ut som om bønnesvaret uteblir. Men det uteblir ikke. Gud må jobbe med mennesker, og han tar også sånne unge, kjekke folk som Torbjørn og kona, og bare sender de ned der, og er med og knytter relasjoner. Og jeg vet ikke om han snakker så mye spansk han heller, men han tar vel en spansken i ny og ned. Men han er i hvert fall i hjertespråket, vet du, Guds kjærlighet, Guds godhet, det kommuniserer over. Overalt. Så om du ikke er god på engelsk, så går det fint allikevel. Vi har jo armer og bein og fingre og alt det her. Men vi tror på nå altså en innhøstningstid også i nasjonen vår. For det Bibelen sier, han sier at den som ber, han får. Den som leter, han finner. Den som banker på oss, han skal det bli lukket opp for. Så vi tror på av hele vårt hjerte at det rystes og skakes i by og bygd i disse dagene. Og at vi skal få lov til å se også over landet vårt et gjennombrudd. Halleluja, det er så mange som har profetert om at det kommer en ny tid over Norges land. Det kommer en ny tid over Skandinavia, og vi skal få lov til å være med og invadere Europa og forkynne evangeliet. Da må jo Gud gjøre noe med oss først. Han må jo få oss i fyr og flamme. Halleluja, og derfor så reiser Gud opp mennesker som gjør noe, Pernille og våre brødre her og søstre her, sånn at det blir litt fart i oss. Vi kan ikke være sånne sirupgreier, vet du. Så nå, i går, søndag, møte på KK i stad, så tok det helt fyr på slutten. Til og med jeg hoppet og danset. Jeg kan jo ikke danse, men jeg hoppet og danset, og folk glemte. Men halleluja, når det blir fart i de gamle beina, i de tørre beina, så bryter det løs, altså, Jesu navn. Og jeg tror av hele mitt hjerte at det Gud er i ferd med å gjøre nå, og som gjør når Pernille har hatt i hjertene sine i mange år, derfor så reiste de opp disse teltmøtene ned på Tromøya, og brødrene her har vært med og bedt, og Kjell Halltorp har bedt i for mange år siden om at en dag så skulle brytes en vekkelse fra Tromøya. Og vi vet at de bønnene som du og jeg ber, de tar Gud vare på. Og når tiden er inne, så tømmer han bønneskålene, og så bryter det løs. Plutselig, i et nu, så kan ting forandre seg. Halleluja. Og vi og andre kan stå og måpe, som har vært på, holdt på å si, sitte på tilskuerbenken da. Hva er det som skjer? Hva er det som skjer her nede på EFA-senteret? Folk kommer jo langveis ifra for å være med her nede. Hva er det som skjer her da? Det er noe som ligger over her. Folk har ligget på kne og jeg håper å si, stått opp tidlig om morgenen og ropet til Gud om vekkelse. Halleluja. Og Gud, han er bare helt fantastisk. Han ser og han hører. Å, ja, så er det noe nå igjen da. Hva er det som skjer i Froland nå da? Halleluja! Nå er folket i gang igjen og ber og roper til Gud. Så bryter det løs. Halleluja. Jeg tror på bønnesvaret også. Halleluja. Og jeg tror det at når du og jeg roper til Herren, og roper jeg fryktelig mye da, bare skru meg ned. Men når jeg blir ivrig, så blir jeg litt sånn gira. Men det er jo fantastisk. Det er jo bedre det at det er full fyr enn at det er...
slokna. Åh, halleluja altså. Og jeg, hva skal vi dele, kjære Gud? Hva gjør vi i dag? Men 14 dager siden så hørte jeg Jørn her nede, han talte om dette. Kjente du Guds gave, og visste du hvem han er som står foran deg? Da hadde du bedt han, og han hadde gitt deg levende vann. Og så talte han ut over det her, og levende gjorde dette for oss, vet du. Men han sa jo ikke hvordan det gikk, men det har vel kanskje du lest da. Men jeg tar en sånn her, en liten sånn resumé på dette her sånn. Fordi at han snakket med den ene dama, og så hadde han sendt disiplene sine inn i byen da, for å kjøpe mat. Og de kommer tilbake, og når de kommer tilbake, så ser de at Jesus snakket med dame, samaritansk kvinne. Og de var jo regnet som ureine mennesker, et sånt blandingsfolkeslag. Og i tillegg at det var en kvinne som han sto og pratet med, de forstod det ikke. Men så sier han i vers 27, Johannes 4, 27. I det samme kom disiplene hans, og de undret seg over at han snakket med en kvinne. Likevel sa ingen, hva ønsker du? Eller hvorfor snakker du med henne? Så lot kvinnen vannkroken sin stå igjen og gikk inn i byen, og hun sier til folket, kom, se, et menneske som har fortalt meg alt jeg har gjort. Kunne han være Kristus? Så gikk de ut av byen og kom til ham, til Jesus. Og i mellomtiden ba disiplene hans og sa, «Rabbi, spis!» Men han sa til dem, «Jeg har mat å ete som dere ikke kjenner.» Derfor sa disiplene til hverandre, «Har noen kommet til ham med noe å spise?» De forstod ikke. Og sånn er det jo noen ganger, ja. Jesus sier til dem, «Min mat er å gjøre hans vilje som sendte meg, og fullføre hans gjerning. Sier dere ikke at det enda 4 måneder til høsten kommer, men jeg sier dere, løft øynene deres og se på markene. De er allerede hvite til høsten.» Kjære Gud, amen! «Og den som høster får lønn og samler frukt til evig liv, og slik at både den som sår og den som høster kan glede seg sammen. Og her er dette ordet sant. En sår og en annen høster. Jeg sendte dere ut for å høste det dere ikke har arbeidet for. Andre har arbeidet, og dere har gått inn i arbeidet deres.» De skjønte kanskje ikke hvorfor han sa det han gjorde, og så videre. «Ja, men Jesus, vi har jo vært i byen og hentet mat, og så videre. Vi har jo sørget for at du får det du skal ha. Halleluja! Er du ikke takknemlig nå?» Og så snakket Jesus med at «Dere sier det er 4 måneder til høsten, men høsten er nå», sa Jesus. Og de forstod det ikke, men så fikk de øye på noe som kom imot dem. Halleluja! Og vi må lese det. Vers 39. «Mange av samaritanerne i denne byen kom til tro på ham på grunn av kvinnens ord, da hun vitnet og sa, «Han fortalte meg alt det jeg hadde gjort.» Han fortalte meg alt det jeg hadde gjort. Og da samaritanerne var kommet til ham, ba de ham inntrengende om å bli hos dem. Og han ble der i 2 dager. Halleluja. Og skulle jeg 4 dager ned på Gran Canaria i høst, og Judith og jeg, vi har sagt at vi blir med. Åh, kjære Gud altså, jeg må bare ta en sånn liten, en sånn der, fordi at den søndagen som dette her skulle være, så hadde vi, Judith og jeg, hadde møte i den skandinaviske turistkirken med cirka, kanskje 200 mennesker, eller litt mer faktisk, og så sier Jørn at, ja, vi skal i en park, og Torbjørn sier at, ja, det kommer kanskje 300-400, og vi kjente at, kjære Gud, vi hadde lyst til å være med på det, vet du. Men så hadde vi jo møte der, og det ble et fantastisk bra møte, og sterkt atmosfære, og mange hungrige og lengtende folk der også. Men å få lov til å være med på innhøstningstider, altså, det er spennende. Åh, så koble deg på, både på sommerstevne og i påska, ikke minst nå, som kommer. Halleluja, altså. Åh,
Og få lov til å være med i det nærværet der Guds ånd og Guds salves og Guds kraft er, da er det noe som skjer med oss. Om ingen av dere som er tørre og sånt nå da. Men det finnes et forbedringspotensial. Allikevel da. Uff, jeg så ingen stod på stolene i sted når de sang og prisa Gud her. Halleluja, ja. Men at Gud gjør noe, og Gud kommer til å gjøre noe med oss, det kommer til å bryte løs i dette landet her sånn. Du og jeg som har bedt for familiene våre, for venner våre, om gjennombrudd og seier. Noen ganger så blir det mørkere. Og Bibelen sier at det blir mørkere og mørkere i verden. Men over Guds folk, over Guds menighet skal det bli lysere og lysere inntil høylys dag. Guds herlighet og Guds kraft skal komme sterkere og sterkere i endens tid. Og vi har jo lest hva Guds ord sier om dette, at det Gud skal utgyre sin ånd over alt kjød i de siste dager. Og det betyr faktisk det. Det er ikke bare over pinsevenner eller andre venner. Det betyr at Guds ånd kommer til å utgyres over alt kjød. Over alle mennesker så kommer Gud, halleluja, med sin ånd og med sin kraft til å påvirke hele nasjonen vår og andre nasjoner. Halleluja, han har spart det beste til slutt. Det var sterkt når Jesus var her nede. Det var sterkt når apostlene reiste rundt og forkynte evangeliet. Men jeg tror den sterkeste tiden er nå. I dag, om 4 måneder, er det noen som sier, så kommer det til å skje. Men jeg tror av hele mitt hjerte at vi skal få lov til å se at høsten er nå. Og at Gud kommer til å åpne våre hjertes øyne sånn at vi ser, og at vi våkner opp, som vår bror her fortalte om for 5 år siden. Og jeg vet at han har vært en fantastisk ivrig mann og en sjelevinner og en pådriver i det kristne arbeidet her nede. Og allikevel så kommer Gud og sier, du må våkne, venn min, du sover. Det er lett for å tenke som til at, ja, han begynner å dra litt opp i året og sånt nå. Så det kan være deilig også å roe litt ned. Men Jesus kommer snart. Jørn han sa det at om jeg noen gang skulle ha startet en menighet, så skulle den menigheten hete Bongas. Nei, forresten, her oppe i Grenland Kristens Senter, så er det jo Bongas. Så... Og jeg tror at det skal få lov til å bli bong gass på oss. Vi står på avslutningen av denne tidsalder, der Jesus kommer igjen i skyen for å hente sitt folk. Halleluja! Skal du ikke da være med? Skal du ikke da være brennende? Skal du ikke da ha olje på lampa di? Ikke la det slokne! Vi er på oppløpssida. Vi skal snart hjem. Skal vi ikke da være med og gjøre en innsats for Gud og Guds rike, sånn at vi en dag når vi kommer hjem, så finnes det mennesker som møter oss, som er så takknemlige fordi du ikke parkerte, men fikk lov til å kjenne og oppleve at det var noe som drev deg. Du ga ikke opp, men du bare fortsatte. Og jeg tror på det av hele mitt hjerte, at vi skal få lov til å fortsette. Og jeg snakket med kjøkkensjefen her i stad. En fantastisk god mann, vet du. Han sa at vi gir ikke opp sånn. Vi står på sånn. Nå er det nye tider. Nå er det bedre tider. Jeg ble så oppmuntret, ja. Halleluja. Og så serverer jeg god mat her også, da. Så det hjelper jo det også, vet du, på en. Men at vi alle får lov til å være med. Enten vi gjør det ene eller det andre, enten vi er på plattform eller vi har praktiske oppgaver eller sånne ting. La oss få lov til å være med. La oss få lov til å være med og arrangere stevner. Få lov til å være med og arrangere konferanser, så at Guds folk kan få lov til å våkne. Men når Guds folk våkner, da er det vekkelse da. Her sånn var det en kvinne som møtte Jesus. Ikke en eneste dame som fikk et møte med Jesus, og det forandret en hel by. Halleluja. Disiplene til Jesus hadde jo vært inne i byen og handlet mat, og det var ingen som ble frelst da.
Men når denne synderinna kommer, halleluja, og forteller vitnesbyrdet sitt, eller forteller den bakgrunnen som hun egentlig skjulte for mennesker, det var jo en skam, hun var sett ned på, var mobba og alt det her. Men når du får et møte med Jesus, så får du glemme fortida, og så får du ny start, halleluja, og så går du inn i byen. Og så sier han til hele folket, også til de der damene da i byen, da, vet du. For hun sto jo ikke høyt i kurs da. Hun hadde jo hatt 5 menn, og den hun nå hadde var ikke hennes den heller. Så de andre kvinnene i byen var jo ikke veldig begeistret da. Men halleluja, det skjer forandring når vi får et møte med den levende Jesus. Halleluja. Og det hun forteller, jeg har møtt en som har fortalt meg alt det jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Kristus. Og så er det bare noe som treffer hjertene deres, og de skjønner og forstår denne dama som har skygget banen og prøvd å skjule seg for folk i byen. Nå kommer han midt på dagen og forteller, jeg har møtt en som har forvandlet mitt liv. Halleluja. Noen ganger så kan vi tenke det at det skal så mye til. Vi må ha Jørn og Pernille, så blåser det løs, liksom. Og det er jo fantastisk herlig. Men tenk, Torbjørn da, 70 år. Det var ikke verst det. Det var fantastisk å høre på Torbjørn. Det er noe som bare smeller ned i vår ånd. Halleluja. Når han delte ordet her sånn, så er det noe som bare treffer hjertene våre. Og vi skjønner at det kan Torbjørn, så kan du og jeg også. Amen. Jeg kan ingenting, sa Torbjørn. Men det som ingenting er, sier Bibelen, det har Gud utvalgt seg for å gjøre det vise til skamme. Så det er et godt utgangspunkt. Halleluja. Amen. Om du ikke tror så mye om deg selv, så tro på han da, som kan forvandle. Halleluja. Og noen ganger så trengs det ikke mange ordene. Denne kvinnen fortalte noen få ord til byen. Jeg har møtt en. Han skulle vel ikke være Jesus. Wow. Noen ganger så er det ikke mengden ord det skal på. Men la de få lov til å se at du har møtt Jesus da. Halleluja. For et møte med Jesus, det forandrer oss. Ja, og vi må se litt, vi skal se om vi kommer igjennom til i kveld da, men det vet vi ikke. Det vet vi aldri. Og det er heller ikke viktig å liksom bare få en fantastisk preken eller sånne ting. Men det vi formidler, det må få lov til å være ånd og liv. Det må få lov til å skape noe i menneskers liv og hjerte. Det er ikke hvor dyktige vi er i vår egen dugelighet, men at vi får lov til å nå hjertene til mennesker. At vi får lov til å være kanaler for Gud. Halleluja. Og få lov til å samarbeide med den hellige ånd, for han ønsker å samarbeide med oss. Amen. Derfor så må vi bli kjent med den hellige ånd. Bruke tid med den hellige ånd. Bruke tid med Jesus. For det at når vi bruker tid med Jesus, så er det noe som skjer rundt oss. Jeg har en beretning i Apostlenes gjerning kapittel 3 og 4 om Peter og Johannes som var på vei opp til tempelet for å be om morgenen. Jeg vet ikke om de var riktig våkne en gang, men der sitter en lam mann og tigger, og det hadde han jo gjort i årevis. Mannen var over 40 år gammel. Og så sier han da, i håp om å få noe, det skulle vel ikke ha en barmhjertighetsgave til meg. Så er det noe som bare treffer i Peters hjerte. Det skapes noe, halleluja, i hans liv. Og han stopper opp og sier, sølv og gull, det har vi ikke. Men det har, halleluja. Han hadde skjønt at han hadde noe. Og mange ganger så sier vi kristne at nei, vi har ingenting, vi kan ingenting. Men mesteren bor jo på innsida. Halleluja, så du har noe, amen. Og det du har, det kan du gi. Åh, halleluja. Det var veldig godt å preke her. Halleluja. Det virker som dere er veldig åpne. Det virker som du er åpen, du som følger med også. Halleluja. Gud kan forvandle ditt liv, skjønner du. Halleluja. Hvis du slipper Jesus til og lar han få lov til å komme inn i livet ditt, så kan du bli som denne kvinnen. Sier jeg ikke at du blir forvandlet hvis du er mann, men han forvandler hjertet ditt. Han skaper noe i deg som bare forvandler deg, og du blir et nytt menneske. Du blir født på nytt, et levende håp. Og så tar du kontakt med EFA-senteret etterpå, og så blir du med, og så hjelper du til. Jesu navn, for å forvandle hjertet. Jesus er ekspert på å forvandle hjertene.
Amen. Jag har en berättning här i Galaterna 6, vers 7-9. Lade det icke förföre, Gud lade sig icke spotte, för det är ett människesår. För det är ett människesår, det skall han också höste. För den som sår i köttet ska höste fördärvelse av köttet. Men den som sår i onden ska höste evig liv av onden. La oss icke bli trette av att göra det gode. För i rätte tid skall vi höste. Icke ge upp! Kanske du är så närme målstreken. Och folk här i Froland är ju gode på att fokusera på målstreken. Halleluja! Det är ju på alla världens läppar omtrent idag. Vad som sker i Froland med damer från Froland. Halleluja! Som har inviat sig. Halleluja! Jag ska inte säga att sök Gud. Men hur jag i alla fall förberett sig på något för att vinna en medalj eller vinna medaljer. Och jag har ju vunnit 4 stycken allerede om du inte visste det. Jag är från Froland. Från Norge. Halleluja, det är härligt, vet du. Men du och jag, vi ska få lov att vinna en oförgänglig krans. Vi ska få lov att vara med och vinna människor för himlens rike. Halleluja, som är bara helt fantastisk. Det är härligt att vinna medaljer alltså, men att få lov att vinna människor. Det är det råaste vi kan få lov att vara med på. Tänk på att få lov att vara med och berge människor ifrån en evig förtapelse. Och hvis Jesus får lov att tända dig och mig, sånt som han gjorde med denna kvinna här, en enkel samtale, och så var jag i fyra flamme. Hoho! Bah! Och det vi sår, det ska vi få hösta. Halleluja. Inte bara när det gäller pengar och så, men den tia vi brukar, enten du är på knä eller du står inför nådens trone, eller du är med och gör en insats i Guds rike. Bara vi inte ger upp. Låt oss inte bli trötta av att göra det gode, för i rätte tid ska vi höste. Hvis vi bara inte mister motet. Och mens vi har anledning, så låt oss göra det gode mot alla. Och särskilt mot dem som är av troens folk. Speciellt av dem som är av troens folk. Halleluja. Speciellt av de som för dem som har tro. Till att vara med, som är visionärer. Som inte har parkerat, men som har en brand och en längsel i hjärtan sina. Halleluja. Låt oss få låta att hjälpa dem. Håra bara sker alla mannen i andå. Få låta att hjälpa dem, stötta dem, be för dem, välsigna dem och hjälpa dem. Så att vi får låta att vara med i det höstarbete som kommer till att ske i framtiden. Ja, kanske det bidrar allerede ikväll. Det lösner nog i Skandinavia. Det är något som bryter lös över detta land här. Och fienden och hans planer, de må kanceleras. För att vi har med en levande Gud att göra, som är kongers konge och herres herre. Halleluja! Vi tjener inte en småkonge. Vi tjener kongens konge. Halleluja! Och han som har all makt i himmel och på jord. Oj, oj, oj. Kipur alla man diando. Åh, halleluja. Och så är det så dejligt att vara samman med bröder och söster som har lite tro för det. Ja, men för det smitter på oss andra. Åh! Harra bashar alla baregriando. I Romerne 13, vers 11-14, så står det något fantastiskt. Och du vet att hela Bibeln är ju helt enorm, vet du. Åh, ja. När jag läser Bibeln, alltså jag läser den från perm till perm, ja då. Och så läser jag lite inemellan då, och så läser jag lite mellan linjerna. Men det står så väldigt mycket bra på linjerna att det är, ja då. Romerne 13, vers 11-14. Och detta må dere göra då dere känner tiden. För nu är det på tide att vakna upp av sömnen, halleluja! För vår frälse är närmare nu än då vi kom till troen. Natten är snart förbi och dagen är när. La oss därför lägga av mörkets gärningar och la oss iklä oss lysets vapen. Det går an att lägga av sig något, det går an att klä av sig något och det går sannolikt an att klä på sig något. Amen.
Och se, la oss därför lägga av mörkets gärningar och la oss ikle oss lysets vapen. La oss vandra sömmelig som om dagen, icke i svir och drunkenskap, icke i uthukt och skamlöshet, icke i strid och missunnelse, men iklädre Herren Jesus Kristus. Och lock icke upp för köttet slik att lystne väckes. Amen, det är något vi kan få lov till att stänga ute och så är det något vi kan öppna oss upp för. Det som är av Gud, det tar vi gärna emot, men det som är av denna världen eller det som är av köttet bort, det vi vill stänga ute, det vi vill hålla nere i Jesu namn. Vi vill leva i onden och icke i köttet bort. Ikke etter kjøttet, da. Du må leve i kjøttet, men vi er ikke hjemme enda. Men ikke etter kjøttet, men etter det som er på Guds hjerte. Gud, hva er det du har for oss her i Skandinavia og i Norges land? Hva er det som ligger på hjertet ditt? Og ta gjerne med i Gran Canaria, da. Men det er noe. Jeg tror at Gud vil bare legge en sånn byrde på oss. Halleluja, at vi bare roper til ham. Amen, noen dag og natt, altså. Åh, Gud, må du bare hake på rolla, Maria. Utgyde av din ånd nå over alt kjør. Vi skjønner at dagene er snart brukt opp, og vi skal hjem en dag. Men ikke gi opp, ikke grav ned talentene dine. Men om du har sovnet, så se til å våkne i Jesu navn. Halleluja! Og skjønn og forstå at du er dyrebar. Du er høyt elsket, og Gud elsker deg med en evig kjærlighet. Han har gode planer for deg. Ikke tanker til ulykke, som det står, men tanker til framtid og håp. Halleluja! Ja, Gud er jo bare helt fantastisk når vi lærer Gud å kjenne. Ah, det tar en hel evighet. Men vi skal ikke håpe på så lenge. Men det tar en hel evighet å lære Gud. Det er derfor det er ikke noe ende på evigheten. Men her nede har vi en kortvarig tid bare. Så er det over, så er vi hjemme. Skal vi komme til himmelen, da kan tenke, wow, at jeg ikke gjorde mer. Halleluja. Fordi at vi skal få lønn, vet du. Amen. Og som vi hørte Jørn fortalte om her i stad, det finnes en bankkonto i himmelen. Halleluja! Og det er dine rettferdige gjerninger. Alt det du gjør, om du så bare gir et glass vann til en av mine minste, så får du lønn for det. Halleluja! Glory! Det vi gjør, en dag kommer vi hjem. Da skal vi få lønning. Wow! Det er ikke sikkert at folk ser hva du gjør, at du er, det du gjør for Herren er åpenlyst og sånne ting. Men det vi gjør for Gud, han lønner og belønner den som søker ham med iver. Så pass på å være brennende. Du ikke er brennende, så Jesu navn, Herre, må du komme til hjelp. Til og med Timoteus som hadde Paulus som læremester, og Paulus som var som en far for Timoteus, han måtte skrive til Timoteus, og så sier han det at, vekk opp igjen den nådegaven som finnes i deg. Det går an å bli trøtt, det går an å bli sliten, det går an å bli lei, det går an å bli deppa, det går an å bli, håper å si, nesten gi opp. Men da er det godt å ha noen brødre og søstre som kan få lov til å be for deg og oppmuntre deg og komme igjen nå. Halleluja! Det her er bare en kort tid igjen, så skal vi hjem. Så tenn opp igjen de gavene som Gud har lagt ned i hjertet ditt. Det er ikke tid for å begrave dem. Det er tid for å grave dem opp igjen. Å, halleluja, altså. Hvor alle mann gjør, der alle bare igjen, da. Ja, nå er det ene jeg har glemt her nå, da. Men i Jesu navn så skal vi se om vi finner den, da. Jeg hopper det over nå. Jeg har gjort litt notater først, da. Men i 2. Korinther 5, fra vers 17, vet du, så står det jo noe fantastisk. Dersom noen er i Kristus Jesus, da har han en ny skapning. Det gamle er borte, se, alt er blitt nytt. Det er et fantastisk vers. Men så er det noe mer etter der, vet du. Jeg går an å bli bedre enn det. Nei, men det står her. I vers 18, men alt dette er av Gud.
Han som forlikte oss med seg selv ved Jesus Kristus og gav oss forlikelsens tjeneste. Eller som det står i en eldre oversettelse, forsoningens tjeneste. For Gud var i Kristus og forlikte verden med seg selv, så han ikke tilregner dem overtredelsene deres. De allerede sona. Og har lagt forlikelsen eller forsoningens ord ned i oss. Så står vi da i en sendetjeneste på Kristi vegne. Halleluja, som en utsending, som en ambassadør. Sendt ut i denne verden her, og skal være med å forsone mennesket med Gud. Så står vi da i en sendetjeneste på Kristi vegne, som om Gud selv inderlig formaner ved oss. Vi ber på Kristi vegne, la dere forlike med Gud. Han som ikke kjente til synd, gjorde Gud til synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet i ham. Det noe helt fantastisk, som Gud har gjort gjennom Jesus Kristus, gjennom hans lidelse, død, oppstandelse. Så har Gud til veiebrikt brakt forsoning for alle mennesker. Og vår oppgave er å være budbærer om det. Halleluja. Det går an for hver eneste en av oss å være en ambassadør for himlenes rike. Og Bibelen sier at vi jo et kongelig presteskap, et hellig folk. Halleluja. Så kan vi se på oss selv at vi kan finne både feil og mangler noen ganger. Hvis du ser rekt til lenge etter da. Men det ikke å anbefale. Det bedre å se inn i skriften hva Herren sier om oss. Hva Guds ord sier om oss. At vi et hellig og feilfri folk. Amen. Halleluja. Når du ser på oss, vet du, så vi hellige og feilfrie. Amen. Og det jo så deilig at det er sånn Gud ser på oss. Og så kan vi se litt på hverandre da. Så. Men det ikke alltid greit. Se. Jørn synger en sang, se på ham, Guds offerlam. Det bedre å se på Jesus og hva han har gjort for oss. Og så må Gud få lov til å jobbe med oss da. Vi er i prosessen. Gud vil jobbe med oss. Han slipper oss ikke, han forlater oss ikke. Halleluja. Og så skal vi få lov til å være med i forsoningens tjeneste og bringe håp til mennesker. Bringe gode nyheter. Halleluja. Halleluja. Vi skal bringe gode nyheter. Når vi kommer og forkynner evangeliet for mennesker, eller vitner for mennesker, så er det gode nyheter vi kommer med. Vi står ikke der med nedslåtte øyne og unnskyld og så videre. Nei, vi har verdens beste budskap. Jesus har allerede tilgitt syndene dine. Du kan ta imot Guds gave ufortjent av bare nåde. Som det står i Johannes 3, 16 og 17. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Wow! Det går for evig liv når vi tror på Jesus, tar imot han som frelser og Herre. Evig liv. Det ganske bra det. Det god byttehandel. Han får ditt gamle liv. Og så gir vi Jesus livet vårt. Og så får vi evig liv. Halleluja. Så flytter han inn i hjertene vårt. Og som Bibelen sier, at vi blir nye skapninger. Ført på ny til et levende håp. Halleluja. Og så må vi gå kanskje 3 år i skole for å lære. Nei, det holder. Det vi har fått oppleve med Jesus. Denne kvinnen her som møtte Jesus. Hun ble en ambassadør. Og et menneske som var med og forsonte en hel by med Jesus. Hele byen ble frelst på grunn av det vitnesbyrdet. Hun måtte ikke ha 3 år på teologi, studier eller sånne ting. Det var nok med et møte med Jesus. Så ikke tenk på det at det er fint med skolering og sånt. Da. Men det vitnesbyrdet du har er bare råstert. Så la mennesker rundt deg få høre om det. Fortell mennesker hva du har opplevd. Og så vil de se at du har blitt forandret. Jeg leste en sånn gammel vekkelseshistorie om en kar som fikk møte Jesus. Og det var på et sånt møte som de kalte Holy Rollers. For møtene varte til langt ut på morgenkvisten. De hadde et dårlig lokale en del år siden.
Men det var ett sånt närvar av Gud där. Och de spilte, de sang och de priste Gud. Och rykte om detta som skedde ner på detta huset här. Så det gick över hela byn. Och de dansade, de sang och de priste Gud i ånden många år sedan. Då. Föräldrarna hade ju med sig barnen, de små barn till och med. La de på sådana små mattor på golvet. Och så var det en dag som hade hört om detta här. Ska vi gå ner och se hos när hos ditt Holy Roller, sanne? Ja, tog de med systrarna sig. Och så kom de ju till det livet, vet du. Det var ju helt fantastiskt. Men många trodde att de var ju stängerna. Men de hade upplevt Gud alltså. Och de var så glada, de var så tacknämliga. De jublade, de priste Gud. Så han är här och han kom ju in. Han och systrarna sig kom in på, och satsade på en av bänkarna där. Och så började lovsangen. Och de sang det samma koret 68 gånger så. Så han det var ju helt crazy för han. Och så började jag dansa. Och han blev ju livrädd, vet du. Nå tråkade de på ungarna. De gick ju rykt om det att de tråkade på ungarna och dräpte ungarna, vet du. Och så han hejsade runt en av de där ungarna som låg på golvet på en matte då. Och så kom en gammal dame där som dansade i ånden då, med lockta ögon. Och han tänkte, ja, nej, pass upp syster. Och så, är det, så ser ju pastorn då att det är något som sker här nere. Och så går ner och så spör han då, hej broder, hur går det grejt med det? Ja, men de där är gärna kvinnfolket här som, de hoppar och tråkar i här, dessa små barna. Ja, de är fullt av den helige ånden, sa han. Ja, det känner jag ingenting nå, sa han då. Jag är baptist, sa han, och jag har inte hört någon om det där grejen där. Det är ju helt vilt det här. Ja, men det är den helige ånd som har blivit utgitt över dessa människorna. Och det prisar Gud i ånden, sa han. Har du inte läst om vad som skedde på pinse då? Jo, jag har läst om det, sa han, men jag är baptist och det vill jag vara för resten av livet, sa han. Ja, men du vill inte ha den helige ånd då? Hvis jag ska bli sån som dem, nej tack, sa han. Så säger pastorn det att ja, men jag kan göra ett undantag. Ska vi göra ett undantag för dig då? Vi kan be om att du blir fylld med den helige ånd utan dessa manifestationerna. Är det grejt då? Alltså tog en chansen då. Och så bad vi för honom. Och gick en rätt i golvet, vet du. Av Guds kraft och talt i tunger. Och vakna, kom till sig själv då, sån halv fem om morgonen. I fyr och flamme, halleluja, har fått mött Noe som hade förvandlat livet hans. Det är det, när den helige ånd säger att du ska dansa och härje till halv fem om morgonen. Men det kanske, det kanske, jag kan inte lova något, kan inte garantera något. Halleluja. Oh, men det är så dejligt när Jesus får låta fylla hjärtena våra. Då mister vi många av dessa begränsningarna. Och vi tänker att vi kan inte, vi må inte stöta någon och så vidare. Nej, jag kan inte vara sån. Och så är det många gånger sådana spärr i livet vår. Har du märkat det? Det är spärr i livet vår. Men de är, och de älskar Jesus att bryta. De älskar Jesus att lösa dig ifrån. Så att du ska få låta att uppleva friheten. Inte vara gal, men få låta att uppleva friheten i Jesus Kristus. Livet med Jesus, det är mycket mer än det vi kan se bara i några korta ord och i löpande en kort kväll. Men livet med Jesus, det förvandlar människor. Halleluja. Du blir himmelvänd. Du blir en vän av Jesus. Förlåt att vara din personliga frälsare och herre. Och en dag så ska vi hem. Men när vi är här nere och fått låta att möta Jesus, så är det största som du och jag kan uppleva. Tänk att vi har fått lov att ta emot Jesus som frälsare och herre. Vi kan bara inte hålla det för oss själv. Vi må bara få lov att fortälla det till människor. Jag är inte säker du är frimodig med en gång. Men jag vet att hvis Jesus får lov att jobba med oss, så försvinner människofrykt. Så försvinner sådana barriärer som vi har. Så kom vi lös och så blir vi fria. Och så får vi låta vara levande vittnesbörd för människor runt oss. Som får låta vara med och bringa försoning och genupprättelse och legedom. Det är så tufft i denna världen här som nu. Det är så mycket nöd, det är så mycket eländigheter. Vi får så många in på livet våra som har det vanskligt. Bara i Skien och här
en del som har dødd, to stykker døde av overdose nå om lørdagen. En av våre venner som vi kjenner døde forrige lørdag. Streva litt, men vi hadde to fantastiske brødre i menigheten som fulgte opp og var med. Ville han inn på evangeliesenter og sånne ting, men så hadde han bikkjer, så gikk ikke det. Men tok han med på husgruppe, og to dager etterpå så kolliderer han, kjører ut på et jorde og inn i et autovern også, og så er han borte. Han er ikke borte, han er hjemme. Han er hjemme. Han er hjemme. Så vi vet ikke hvor lenge vi har. Vi kan tenke deg at vi skal leve til vi er kanskje 70, 80 og 90 år. Men vi vet ikke. Plutselig så kan det være over. Plutselig så kan vi reise hjem. Og da er det best at vi er reiseklare. Halleluja. Vi er reiseklare. Ikke tenk at ja, en dag så skal jeg kanskje ta en avgjørelse. Nei, vi trenger å ta en avgjørelse nå, så vi er klare for evigheten. Vi vet ikke. Vi vet ikke. Det kan være en av våre siste dager. Kanskje vi ikke ses om 14 dager eller om 3 uker eller sånne ting. Det kan være over. Og hvor skal vi da tilbringe evigheten henne? For deg som enda ikke har tatt et valg og latt Jesus komme inn i livet ditt, så kan du ta et valg i kveld og si, Jesus, vær meg synder nådig. Frels meg. Flytt inn i mitt hjerte og bli herre i livet mitt. Jeg vil gi resten av livet mitt til deg. Hvis du ber denne bønnen her sånn, eller sier noe av det, tilgi min synd, Herre. Kom inn i hjertet mitt og bli herre i livet mitt. Jeg vil gi resten av livet mitt til deg. Tar du kontakt med EFA-senteret her, og så vil de hjelpe deg på veien til å finne en forsamling, en menighet, kristne venner kanskje, som kan hjelpe deg på veien. Gud velsigne deg med valgene dine. Halleluja. Vi bare avslutter med dette her i 2. Korinter 6:2 på samme sida. I den rette tid bønnhørte jeg deg, og på frelsens dag hjalp jeg deg. Se, nå er den velbehagelige tid. Se, nå er frelsens dag. Halleluja. Det er ikke om 4 måneder, men det er i dag. I dag kan det bli forandring i livet ditt. Fra i dag av og framover så kan du gå i en kontinuerlig forandring. Ikke parker, men si, Jesus, jeg vil være med og tjene deg og tjene ditt rike. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Kippur ala mania stariando. Vi bare takker deg, Herre, for din fantastiske nåde over oss. Takk for din godhet. Takk for din ånd. Paru. Hellige ånd, vi bare takker deg. Kippura la mania starianto. For din forløsning over livene våre. Din forløsning over livene våre. Vi bare takker deg, Hellige ånd, for at du er her, og du virker på oss både til å ville og til å kunne. Og vi takker deg, Hellige ånd, fordi du har gode planer. Halleluja. Du har gode planer med familiene våre, med vennene våre, Herre. Jeg bare takker deg, Herre. Du har gode planer for landet vårt, Herre. Jeg bare takker og priser deg, Herre. Det står for alle ting skal tjene dem til det gode som frykter og elsker ditt navn. Så jeg ber for vennene mine, Herre. Ber for de som følger med, Herre. Jeg bare takker og priser deg for hver eneste en. Gud er mektig til å vende alle ting om til det gode for de som frykter og elsker Herren. Det går an å få en total snuoperasjon i livet ditt hvis du stoler på Herren og lar han få livet ditt i Jesu navn. Amen. Overlatt jeg resten til evangelisten, jeg tror jeg. Jeg synes du gjorde en fantastisk... Halleluja, det... ja, hva skal han si til det her da? Amen. Kan ikke dere... har dere et kor eller et eller annet sånt på lur? Så spille litt og synge litt her sånn. Halleluja, Jesus. Tusen takk, Bjørn Tore. Halleluja, nå kom det litt sånn plumps på her for meg, for min del. Men Jesus, han er god. Jeg tror vi skal bare be litt grann.
Jesus, vi takker og priser deg for hva vi har fått lov å sitte og lytte inn i denne kvelden, far. Priser og takker og lover deg, Herre. Du har en plan for hver og en av oss, Herre. Å, himmelske far, vi takker deg og priser deg for dine planer som skal lykkes i hver enkelts liv, Herre. I hver enkel plan som du har tiltenkt den enkelte, Gud. Herre, vi priser og lover deg, far, for vi ønsker å gjøre oss bare tilgjengelige for deg, Herre. Å, vi ønsker å være med på denne oppløpssida. Halleluja, vi takker og priser deg, Fader. Å, vi priser og lover og ærer deg. Kan vi ikke bare reise oss opp litt sammen også? Priser vi Jesus litt grann? Vi bare ber litt grann nå. Halleluja, la oss strekke liksom våre hjerter oppover mot himmelen, og så bare bruker vi litt grann tid i bønn nå. Halleluja, Jesus, vi takker deg, priser og ærer deg. Du som er på tronen, du som er oppstått ifra de døde. Vi takker deg og priser deg for vekkelse, Herre. Du ønsker å vekke oss opp i denne tiden. Herre, du ønsker ikke at noen skal sove i timen. Du ønsker ikke at noen skal ligge og sakke etter og komme liksom på utsiden av det du har, Herre. Herre, du ønsker å bare zoome oss inn i dine planer. Halleluja, takk at noen som bare jobber i årevis kanskje, uten å se fruktene over natta og over dagen, men år etter år, som bare er tro i det du har planlagt, Gud. Vi ber om at dette er en kveld av ny styrke, ny tro og ny kraft, Herre. Inn i visjoner, inn i dine planer for den enkelte, Herre. Halleluja. Orboship Landoane, så vet vi at vi har en fiende som vil forstyrre dine planer, som vil ødelegge, myrde og bare stjele og ødelegge. Og vi priser deg, far, for i kraft av Jesu blod kan vi bare bryte disse demoniske kreftene som er aktive i åndens verden. Og vi kan bare proklamere Jesu blod over enhver plan som Gud har for ditt liv. Jeg tror at vi skal få Bjørn Tore til å be for deg som kjenner at du vil bare gå med Guds planer. Kanskje du har begynt å bli litt trøtt i visjonen, eller du har mistet synet av visjonen. Kan ikke du bare komme fram? Jeg tror Gud skal tenne opp visjonen på nytt igjen i ditt hjerte. Han skal bare tenne opp visjonen igjen i Jesu navn. Halleluja, for vi går inn i endetiden. Vi er på vei inn, og Guds planer over deg, det skal lykkes, vet du. Halleluja, Gud har ikke kalt deg liksom opp som en rakett og ned som en tømmerstokk. Nei, du skal inn i de evige saler med en skare av frukt i ditt liv. Halleluja, du som kjenner det litt sånn i kveld at, nei, jeg skal ikke sove. Kanskje du synes det hørtes litt sånn, og da tror jo folk at jeg sover da. Ja, men samme hva folk tror, det tror de allikevel. Kom du, halleluja. La folk være folk og mennesker. Men du som kjenner, Gud, jeg vil tenne opp igjen troen på vekkelse. Liksom troen på dette gjennombruddet vi snakker om. Halleluja, det er et tilbud i hvert fall. Og du som kommer fram, da må du opp og be ut over de, og så bare bryter vi. Du vet, det finnes en demonisk aktivitet. Det er mange ganger vi tror liksom ikke på djevelen, fordi at vi er jo norske, vi er så intellektuelle og fornuftige, så vi tror liksom bare det er omstendigheter og litt sånne ting. Men det er helt sikkert at det finnes demonisk aktivitet som vil hindre Guds planer i ditt liv. Og det er en aktivitet i åndens verden. Og vet du, den kan vi stoppe ned i navnet Jesus i kraft av lammets blod. Og jeg kjenner på at det skal vi gjøre her i kveld. Halleluja, tenk om Torbjørn hadde gitt opp og liksom reise til Gran Canaria. Jeg vet at han var ikke nære på å gi opp, men du begynte å stille noen ultimater også til Gud litt opp i alt sammen, og du begynner å lure på, ja, hvor blir det av denne vekkelsen? Du som har bedt til Gud, kanskje du har hatt bønnebyrde om vekkelse og kjent deg bare glipp bort. Bare kom, skal vi tenne opp? Herren tenne dette opp igjen i ditt liv i dag. En bønnekriger, og den ligger liksom litt nede. Vær bare frimodig. Det er tilbud som går ut. Så det vi ønsker jo bare å være med og stå med deg i Jesu navn.
Da synger vi, og så kan du få lov å benytte audiensen til å bli bedt for, og hvis ikke, så bare priser vi Herren og takker ham for det han har gjort, og latt oss få sitte og høre på her i kveld i Jesu navn. Amen. For de kom og frelse fant, trette hvile fant hos ham, og han ga de blinde øynens syn. Han lot de lamme gå, og de stumme tale få, i den blå galileiske sjø.
Tusen takk skal dere ha. Jeg bare sånn, bare dele et budskap som kom etter her 14 dager siden, en uke eller halvannen uke siden, når vi hadde møte. Det var et fantastisk møte, fantastisk nærvær av Gud og sånne ting. Og så det en som kom med et budskap som vi tok og tyder, da, som vi tok ned. Og det synes jeg, det var fantastisk bra. Jeg har ikke helt ordet fra begynnelsen, for jeg rakk ikke å ta opp alt sammen, men der kom det sånn, for jeg skapte deg av jorden, av støv, men du ikke bare støv, for jeg har blåst min ånd inn i deg. Vi skrøpelige leirkar, ja, men hans kraft fullendes i skrøpelighet, i vår svakhet. Og så det ordet, jeg vil forvandle deg fra herlighet til herlighet. Amen. Halleluja. Det den prosessen vi til likhet med meg, sier Jesus. For når jeg skapte verden, så var det min vilje at alle skulle se min herlighet. Og nå har jeg kommet inn i ditt liv, og jeg fyller deg med min herlighet. Slik at verden kan se og tro. Derfor så skal du ikke se på deg selv og regne med deg selv, men vær i sammen med meg. Se inn i mitt ord, se på meg, slik jeg åpenbarer meg for ditt hjerte. Når du søker meg i bønnen og i ordet, så vil du bli forvandlet ved min ånd mer og mer. Til likhet med meg, og det vil stråle ut av ditt liv. Og da vil du kjenne at den kraften, den ikke av deg selv. Men det det livet. Det livet et nytt liv, et himmelsk liv som kommer inn i ditt liv og som vi stråler fram. Slik at alle andre kan se og komme til tro på meg. Så det Guds plan og Guds hensikt. Halleluja, også litt mer. Men at Guds herlighet skal få lov til å komme mer og mer inn i livene våre. Når vi søker Gud i ordet, i bønnen og i fellesskapet, så kommer du til å stråle mer og mer og mer. Og Guds planer og Guds tanker for deg og meg, det at vi skal bli mer og mer lik Jesus. Og han forvandler folk rundt seg. Og det kommer du og jeg også til å gjøre. Du vet at djevelens planer, de kansellert. De ble kansellert på Golgata korset når Jesus ropte ut, det fullbrakt. Da vant han en evig seier som gjelder for alle mennesker. Halleluja. Så vi har det beste foran oss. Det beste har ikke vært. Det kommer. Ja, men jeg begynner å bli eldre. Ja, men det kommer allikevel. Det beste kommer. Så må du få lov til å... Jeg vet ikke om vi skal avslutte, eller om vi skal bare fortsette, eller... Skal vi avslutte med et lite kor, da? Ja, det flott. Gleden i Herren min styrke. Amen.